veldig god venn og kollega med, som heter Lars Andreas Haug, fantastisk tubaist, og reiser rundt sammen med en som heter Vidar Sæter og holder gehørseminar. De kaller seg for Sau og Smør, eller Gehørarbeiderne. Utrolig bra konsept, hvis noen korps har lyst på gehørseminar. De vanvittig flinke, de har lært veldig mye av. Stykket jeg skrev av han, det heter Stormogul. Og her er det en gruppe som får utfått seg spesielt. Og så vil jeg enda takke for at dere kom og hørte på. Hvis dere har spørsmål, er det bare å komme og prate på. Og veldig koselig at dere tok turen hit, og tusen takk for lånet for ungene deres. Jeg har koset meg veldig denne helgen her, og faen av det. Veldig takknemlig for det. Tusen takk.